Velkommen til Seljord videregående skole. Dette er en skole for yrkesfaglig opplæring. Vi har studieretningene husholdningsfag, sosial- og helsefag og håndverk og industri. Vi har også internat til noen få elever, slik at de aller yngste som har behov for å bo trygt og godt, de har en bomulighet her. Ellers er det hybler og sånt utenfor. Vi, på de forskjellige studieretningene så har vi kokkefag, grunnkurs og videregående kurs. Vi har helse- og miljøgrunnkurs og videregående kurs hjelpepleie. I tillegg til dette så har vi fra høsten av baker- og konditorgrunnkurs, som vi håper vi senere kan ha videregående kurs på. To tilrettelagte grupper. Den ene kalles for allmennpraktisk opplæring, og den andre for... Nå står det stille for meg, nå må du kutte ut. Velkommen til Seljord videregående skole. Dette er en videregående skole med yrkesfaglige studieretninger. Vi har også internat på skolen, med tilbud for de aller yngste til å bo her. På de forskjellige studieretningene så har vi grunnkurs kokk og videregående kurs kokkinstitusjonshushold. Vi har grunnkurs helse- og miljøfag med videregående linje for hjelpepleiere. I tillegg har vi to små grupper med tilrettelagt undervisning. Den ene kalles for allmennpraktisk grunnkurs, og den andre for forberedende grunnkurs. Vi har også grunnkurs bakere og konditor, som vi senere regner med kan også få et videregående kurs. Velkommen til Seljord videregående skole. Dette er en videregående skole med yrkesfaglig opplæring. Vi har også i tillegg internat, ikke så stort riktig nok, men med noen plasser for de aller yngste. Vi har studieretningene husholdsfag, sosial- og helsefag og håndverk og industri. På husholdsfag er det grunnkurs kokk og videregående kurs kokkinstitusjonshushold. På sosial- og helsefag er det grunnkurs helse- og miljøfag og videregående kurs hjelpepleier. Håndverk og industri er grunnkurs baker og konditor, det eneste foreløpig. Vi håper å få videregående kurs også på denne linja. Vi har i tillegg to kurs for tilrettelagt opplæring. En liten gruppe på fire elever som